er jo helt åpenbart du trenger litt hjelp. Hvis du skal få skikk på det mottaket ditt. Så jeg har kladda litt på en avtale om hvordan samarbeidet vårt kan foregå. Men jeg har jo ikke tenkt å selge mottaket, i hvert fall ikke for en sånn kjøpesum. Vil du heller at jeg skal forklare til UDI at de har lagt skjebnen til traumatiserte krigsoffere i hendene på et dophue? Du kan ikke gjøre det her mot en gammel seminarvenninne. Har du glemt den kvelden på Desmond Tutu-konferansen? Nettopp. Den kvelden, ja. Vet du hvor mange ganger jeg forsøkte å få tak i deg etterpå? Du tok deg ikke bryderiet med å svare engang, gjorde du vel det? Jeg fant meg i det, jeg. Men det var den gamle Jan. Den lydige lille tispa som logra og bønnfalte Gud og hvermannsen om å bli likt. Kan du hente kaffe, Jan? Kan du rette opp i disse saksdokumentene mens jeg drar på romantisk viken med elskeren min? Vet du hva som hendte med den tispa? Den daua da jeg fikk sparken i Nav. Det du ser nå, det er en kamphund. Og den er faen ikke særlig tam! Skriv under kontrakten! Nye Jan skremmer meg. Men han gjør deg litt våt i trusa òg. Gjør han ikke det?